Da, folkens, har vi fått inn Ine Marlene Mauseth Hagen. Yes. Du har nettopp vært ute og ridd en tredjeklassen. Ja. Hvordan gikk det? Det gikk veldig fint. Ja. Så du ble fjerde da. Ja, det er kult. Så det er gøy. Fin avslutning. Jeg er ferdig. Det er det. Jeg er fornøyd, ja. Veldig fornøyd. Er du ferdig for helgen nå, eller? Ja. Jeg har ridd 3 dager allerede. Og skal du tilbake neste helg? Nei, det tror jeg ikke. Nå er det blir bare den helgen her nå. Har du hatt med deg mange hester ned, eller? Bare én. Jeg har bare en, så da blir det ikke bare en. Altså, du går liksom all in for liksom, med den hesten du har? Ja, nå er det. Så jeg har plassert alle dagene. Du har det? Ja, det er, det er kult. Men hvor er det du kommer fra? Jeg kommer fra Hamar, men jeg bor i Drammen og har hesten der. Ja, så du står på din hesten der oppe? Mm. Hvem er du trener for da? Tony Andrea. Du trener for Tony du også? Ja. Vi hadde en vinner i stedet, Celine Hagen. Mm. Som også... Trener. Det stemmer. Men han er kjempeflink. Ja. Veldig flink. Veldig stabil og god trener og har lang erfaring. Ja, absolutt. Ja. Har du ridd for ham lenge? Eller? Jeg har ridd for ham nå i, det er vel cirka 2 år. Ja? Ja. Og frem til utsikten nå til resten av sesongen, hva er det i disse koronatider? Er det noen stemmer? Ja, altså nå er det jo mye som er avlyst nå da, så det, ja. Man må jo endre litt på planen og sånn. Men jeg tror jeg liksom skulle se om det stemmer, men jeg ser litt etter det her hva det blir, men... Det julestenen i Arendal blir det hvertfall, og hva det blir imellom der, det vet jeg ikke helt enda. Nei, men det går mer smak å få den fjellplassen her. Selvfølgelig. For det er jo de beste av de beste som er her. Det er jo samlet i Norges eliten her, og folk fra utlandet, etc. Ja. Og du gruser her, det er mange av de. Det er gøy. Ja, det er kult. Men du, da ser vi det kanskje da i Arendal, da. Det kan hende. I julestemning. Ja. Ja. Da får du masse lykke til med sesongen i julen. Tusen takk. Ja.